Hei! Mange opplever når de vil gjøre det slutt med en narsissist, at narsissisten truer med å ta sitt eget liv om de gjør det slutt. Dette her er en trussel som du bør faktisk ta alvorlig, og det de egentlig prøver på, det er jo å gi deg skyldfølelse til at du skal bli. Mitt tips er å ringe 113. For å si det sånn, jeg vil ikke satse på at dette blir å gå bra. Og det skal ikke du heller. Det er faktisk plikt til at hvis noen ber deg om hjelp, så skal du gi dem hjelp. På den type måte. Hvis det er snakk om helse og liv, så skal du ikke nøle. Årsaken til at jeg vil at du skal ringe 113, er at hvis de faker, så får de litt av hvert å svare for seg. Samt at du blir å få hjelp til å komme deg ut derifra. Hvis det er ekte, for at jeg vil ikke satse på at det der blir å gå bra, så får narsissisten hjelp. Og du får hjelp også å komme deg ut. For ut, det skal du. Det er ingen som kan bestemme over deg. Det er kun du som bestemmer over ditt liv. Og for å si det sånn, jeg vil jo nesten ta det for å være en trussel og press. Og det høres ikke akkurat ut som et vakkert forhold, uansett når du begynner på den måten. Så, takk for meg. Jeg håper at det hjelper. Takk for meg.